Veldig bra. Gratulerer. Og lykke til neste år. Tusen takk. Og da kan vi også gratulere Jannicke Holmli med en fin bransjeplass fra Verdal. Hun fikk sammenlagt 73 poeng. Isabel Moland, som også vant heat nummer 2 fra Alta, fikk med seg 86 poeng sammenlagt, mens Monica Kåsen kan smykke seg med den første titelen som vinner av Norgescupen damer 600. Og Nordreisa kan juble med henne og hennes 97 poeng sammenlagt. Det er kjempetøy, men vi ser atter en gang at det er innersporet som dukker igjen, men det er vel startnummer 169? Nei, 108, Magnus Henriksen som er i tet her. Det er kjempetøy. Voldsomt det opp og her i soppet. Vi har en fersk Norgesmester her. Gaup. Ja. Det høres ut som et kjent navn. Ja. Det er kjent inn i motorsport, både Ailo Gaup og hele gjengen. Dere er i slekt alle sammen? Ja, vi er i slekt. Det er Ailo, vi er tre menninger. Og jeg er født og oppvokst i samme bygd, må jeg si. Jeg synes det er litt feil den her første runden, for da er det så tett. Det er så fast. Vi ser at vi har start nummer 108, Magnus Henriksen, over mål i ledelsen her. Framfor 94, Eskil Berg, 15, Andreas Josefsson, 146, Kristoffer Holm. 10 avfyrgningsdagbjørg. Beskriv hitene dine. Ja, først hit så var jeg som nummer 4 eller 5 i starten. Hadde veldig dårlig start da. Ja, etter 2-3, kanskje 5 runder så lå jeg på andre plass etter Andreas Josefsson. Bare 50 meter bak han sitt. Det skal være en... Jeg ser jo det at han Joakim Barkøp er oppe på en andre plass. Andreas Josefsson. Ja, og det er Johan Ivar Gøtt som er oppe på en flott andreplass her nå. Starten er 17 altså. Han kjører kjempebra. Han kjører mye fortere enn de andre. Han var i rundetid på 1.06. Han tar 1-2 sekunder på de tre siste rundene. Jeg klarte ikke å ta den. Jeg ble så sliten i underarmen. Det er krevende bane, og man blir veldig fort sliten. Men jeg tenkte på bare at... Jeg er ikke avgjort enda. Jeg skal gi ekstra etterpå. Jeg skal vise den bakvis etterpå. Da har vi hitvinner, Andreas Josefsson! Tydelig fornøyd. Ja, det er godt kjørt, men det er minst like bra kjørt av andreplassen som går til Johan Ivar Gøy. Og så andre hitet, så tok jeg starten. Og så kniva jeg Andreas en liten stund. Han kom bak meg, men så tippet han til slutt her på isen. Og så ble han langt bak igjen, og det hit til vant jeg suverent. Der går starten i 600, og vi ser det. Kan du vinne på noen ting? Det starter med starten! Det er startnummer... Johan Ivar Gaup, som er sammenlagt nedover foreløpig, som tar starten. Det har du gjort i hele dag! Og nå siste, tredje hitet, så tok jeg starten igjen. Leder kanskje en to runder. Så har vi noen Johan Ivar Gaup. Som jages av Andreas Josefsson. Men så hoppet Andreas Josefsson forbi meg her på VIP-siden. Ja, nå er Andreas Josefsson forbi Johan Ivar Gøp her. Det er Andreas Josefsson som er i kjelen her nå. Men jeg stresset ikke meg med det, men jeg visste at han kunne bare vinne det her heatet. Men bare at jeg ikke blir som nummer 4. Så ble jeg Norgesmester. Andreas Josefsson og andreplass i Norgesmesterskapet. Norgesmester og vinner Johan Ivar Gøy! Yeah! Dagen i dag, det har vært den beste dagen i hele mitt liv. Fordi skutecross, det har vært guttedrømmen min. Og å vinne NM, det er første gang jeg var på skute. Broren min brukte å kjøre skutecross i sesongen 99. Og da var jeg med hvert eneste løp og bestemte meg at nå... Jeg skal også begynne med det her, og jeg skal bli best i game, og nå ble jeg i hvert fall i Norge. NM-bransjen gikk til Alf Birger Ingstad-Bjørk fra Tydal med 41 poeng. Andreas Josefsson, som vant det første heatet og det tredje heatet, men gjorde en skuffende plassering i det andre heatet, måtte nøye seg med sølvet til Lakselv og 50 poeng. Johan Ivar Gaup, som hadde to andreplasser og en heatseier fra Kautokeino med 54 poeng, ble Norgesmester i klassen Pro Stock 600.
Strik NM 2008. Jubelbrus og folkefest, nå skal de vise hvem som er best. A-finale, det er noe det gjelder. Første mann rundt siste svengen, hopper høyt, bit sammen trenger. Da er pokalen sikra for kveld. Et motorbrøl i går, vil man nå alt på plass. Den kampen her skal kjempes med full gass. For på NM i skuttercross. NM i skuttercross. Vi kjører i kjøpet. Vi kjøper her, Johan i Vartjøs. Vi går høyt opp. Norge skal være i Johan i Vartjøs. På NM i skuttercross. Da ble det store slem til Kautokeino i NM 2008. Gratulerer gutter, nok en gang. Takker, takker. Takk skal du ha. Og her er de øvrige resultatene fra sprintmesterskapet. Tor Sverre Isaksen på tredje, Andreas Josefsson på andre, mens han også tok en tredjeplass i Pro Open 600, og Jo Kjetil Stokke fulgte bak Jostein Beatty. Jeg ønsker alle velkommen til NM i skuttercross neste år i Lakselv, min hjemmebane. Så neste år blir det ikke andreplass, det blir førsteplass. Ja, nå i Alta så er det jo om 14 dager i DM i Alta, og da håper jeg det går like bra der borte. Der skal vi kjøre i samme klasse, så det blir veldig artig. Da skal jeg kjøre ifra. Så det, jeg skal prøve i hvert fall, men jeg går på det. Det første jeg sa, at jeg skal kjøre ifra. Programmet ble sponset av Brennbak Transport, Daling Skuter og Service, Mesta og entreprenøren Hattfjelldal Maskin.